Hallo! Nå skal jeg trekke vinneren av min påskekonkurranse. Så det jeg har gjort nå er at jeg har skrevet noen navn på lappene her. Lynn-Helen, Yvonne, Lise, Dreaming Beauty, Johanne Weiteberg, Stina filmblogger og Ellinor Lillelven, min kjære mor. Ja, da skal jeg bare krølle sammen alle lappene. Jeg fant ikke noen skål nå, så jeg gjør det bare på den enkle måten og bruker stolen her. Det går bra. Så skal vi se hvem som har vinnerlykke i dag. Legg ned fra 3. 3, 2, 1, 5. Jeg blir jo spent selv. Vinneren er Lynn-Helen, faktisk. Går han? Den eneste, eller den personen jeg kjenner aller best her, bortsett fra mamma, vinner faktisk. Ja, ja. Gratulerer, Lynn.